Algoritmene overtar, en podcast fra Universitetet i Agder. Dette er en julekalender spesial, hvor det bak hver luke skjuler seg en ny algoritme. Denne høsten så har det vært mye snakk om strømsparing. Og det er noe vi skal se på mer i luke 21, Morten. Her er det mye strøm bak denne luken, eller kostnadseffektiv og sparende strømmetoder. Og det kan jo være godt for noen og hver, tenker jeg, uansett hva prisen er, og spesielt Absolutt. Prisen er. Så artiklen heter Augmented Random Search with Artificial Neural Networks for Energy Cost Optimization with Battery Control. Og den er skrevet av min dyktige PhD-student Sven Myrdal Opalik, sammen med meg, Morten Gudvin, Lei Jiao, Henrik Kofod Nilsen og Mohan Lal Kolev. Altså en artikkel som vi har sendt inn og fått akseptert i Journal of Cleaner Production, journalen av fin fornybar energi, så fornybar energijournal. Så dette er da et samarbeidsprosjekt som vi har sammen med et firma som heter Relog, en del av Reitan-gruppen, den mest kjente delen av Reitan-gruppen er Rema 1000, hvor Sven gjør sin doktorgradsstudie. Og der er det ikke, altså Reitan-gjengen er ikke så interessert i å spare strøm for den husholdningen hjemme. Det kunne de sikkert gjort. Det er godt jeg er interessert i det, men det er ikke det vi har jobbet med. Men det vi er ekstra interessert i er å spare strøm og være energieffektiv i disse enorme store varehusene de har. Så det, de er overalt. Det er noen i Stavanger og noen utenfor Oslo, og der er det batterier som lagrer energi, og som bruker energi, og som er ganske avanserte og smarte. Og så er det selvfølgelig sånn at man ønsker å kjøpe energi når prisen er lav, og så ønsker man å selge den og bruke den når prisen er høy, og så kanskje spare etterpå. Og da sparer man penger rett og slett, og man er mer energieffektiv. Og så er det en del faktorer til. Det er sånn at man gjerne kan styre mange deler av dette varehuset. Man kan styre temperatur, for eksempel, men man vil helst ikke at den temperaturen skal gå over plussgrader hvis det er medisiner på lager og litt sånne ting. Så er det noen sånne veldig harde krav som man skal ha, men uten det så kan egentlig styre veldig, veldig mange av disse parametrene. Så dette er jo også et kunstig intelligens, hvor deler av det faktisk er i bruk i mange av disse lagrene, mens det vi ser på nå er at vi har simulert lagret, og så har vi testet hva som er, når er det smart å lagre opp batteriet, og når er det lurt å spytte ut oss og bruke opp strømmen som man har på lager. Mm. Og dette er noe jeg har forsket på i mange år, men det siste halvåret så har det plutselig fått mye oppmerksomhet av en grunn. Det er en merkelig grunn, ja. Så det er batterieffektivisering, batterilagring på en smart måte er egentlig det vi jobber med her. Mm. Og da, jeg ser jo for meg at dere da har lagd en sånn 3D-modell av et varehus hvor man tester dette her. Er det sånn at man kan se det, eller er det kun tall? Nei, man kan faktisk se det, og det er en type kunstig intelligens som selvfølgelig er i sånn simulert verden, mens hele illustrasjonen er sånn at man kan følge med ganske nøyaktig i et grensesnitt, en nettside egentlig, hvor man titter og kan følge alt dette her. Så det er ikke sånn at man har en 3D Studio Max-verden man kan fly inn og styre og sånt, men ikke så langt unna egentlig. Nei. For det er mye prosesskraft og så skal videre som skal med der. Og i selve artiklen så kan du da se en illustrasjon, jeg viser nå bare en enkel illustrasjon, men det er en stor illustrasjon om hvordan hele denne prosessen ser ut av hvor delen av dette lagret er. Yeah. For å få dette til, så har vi brukt forsterkningslæring, og hele poenget med den algoritmen er at man utvikler en helt ny form for forsterkningslæring. Og forsterkningslæring er jo den delen av kunstig intelligens som
hvor det har en eller annen agent, en eller annen algoritme, som gjør en handling på verden, selger strøm, sparer strøm for eksempel, og så får den da belønning og straff, avhengig av om den gjør det bra eller dårlig. Så hvis den sparer mye strøm, så får den masse belønning, og hvis den gjør det, sparer lite, så får den lite belønning eller straff. Takken, da. Så den spiller på en måte litt med seg selv? Den spiller et spill med seg selv. Og så, siden det et simulert miljø, så vet vi fasit. Og så vet vi også at vi vet egentlig strømprisen cirka 24 timer inn i fremtiden, for det gitt på forhånd, det vet man egentlig. Og da kan man egentlig også spille et spill med seg selv i det ekte varehuset også. Og da kan man optimalisere og spille. Så jo, akkurat nå er det lurt å spare strøm. Så det vi har gjort, det at vi har testet det i mange scenarier. Vi har tre eksperimenter egentlig. Det første at det bare beviser at det går å lære noe som helst. Fint. Og så har vi bevist at vi klarer å gjøre det innen 24 timer. For det 24 timer så lenge man vet strømprisen. Altså jeg vet, hvis jeg spør noe, så vet jeg strømprisen 24 timer frem i tid, sånn omtrent. Og så har vi testet det i mye lengre setting, da vi testet 2000 timer frem i tid. For da endrer strømprisen seg hele tiden. Og siden dette i en simulert verden, så vet vi nøyaktig den perfekte strømsparingen. Så vi vet at hvis vi hadde gjort det sånn, og gjort det sånn, og gjort det sånn, og gjort det sånn, så hadde vi hatt en helt utmerket sparing. Altså, mer går det ikke an å spare. Den optimale sparingen. Optimale sparingen, ja. Og det går ikke an å vite i den virkelige verden, for da det så mye sånn fysikk og sånn som spiller inn, men i simulasjon så går det fint. Og da finner vi ut at med vår metode i denne simulasjonen, så klarer vi å minimalisere energikostnadene til 99,2% av optimal. Altså ikke 100%, men 99,2%. Altså 0,8%. Det er ikke langt ifra. Nei, det er ganske nærme. Så det er, sånn blir det penger av for rett an gjengen. Og sånn blir det mer effektiv energi, og sånn blir det da et bedre miljø i verden, egentlig, for da bruker du mindre strøm. Kunne man brukt dette hjemme også? Ingenting er for det. Så man må bare ha et batteri som kan lagre strømmen. Og så bør man ha solcellepanel, for det er sol utenpå som kan havnes. Også, de har et veldig kraftig og stort batteri, men det er akkurat de samme elektronene som popper inn over ledningene her som i andre steder. Så det burde gå veldig fint. Så det kanskje en konkurranseidé, så hvis noen lytter har lyst til å grunde på akkurat det, så det velkommen. Men da betyr det at den hjelper deg med å si at nå bør du skru på en oppvaskmaskin, hvis man skulle flytte det hjem da. Ja, det kunne man gjort da. Så algoritmen vår sier jo egentlig ikke det, siden sier nå er det lurt å lagre i batteriet, for nå er strømmen så billig, og nå er det lurt å selge strømmen, eller bruke den da, til oppvaskmaskinen for eksempel. Ja. Og så kan det være at du lagrer litt strøm, masse strøm midt på natta, ikke sant? For det er billigere, mens du bruker den klokka 7 om morgenen når hele familien skal dusje, type ting da. Men hjelper den å gjøre dette automatisk i lagerhusene? Ja. Så hvis den skal varme opp eller kjøle ned, så gjør den det automatisk innenfor det gitte tidspunktet som den sier at det best å gjøre det på? Så varehuset gjør det. Den algoritmen som vi ser i denne artiklen her, handler bare om lagring av strøm. Men hele varehuset gjør akkurat det du sier. Ja, men det er ikke denne lagring av strøm-algoritmen som hjelper oss med det. Nei, for det er veldig mange algoritmer som er i dette smarte varehuset, som Sven og andre har utviklet. Mens akkurat den som er predisert her, handler bare om er det lurt å lade batteri eller ikke. Ja. Nå. Altså, og selve teknikken er ganske innovativ, for den er da det som heter augmented, altså endret random search med neural nettverk. Så for å forstå den, så kan vi kjapt forklare hva random search er. Så random search, det betyr at man velger en algoritme som velger noe. For eksempel, det er lurt å lagre strøm klokka 7 om morgenen. Det kan man velge. Og så legger den til litt støy. Det betyr at han prøver 7:15 og 7:15. Okay. Og så
så ser den da, hva får jeg mest belønning for? Jo, får jeg mest belønning kvart på syv, eller syv, eller kvart over syv. Så jo, jeg får mest belønning for kvart over syv, og så fortsetter den der. Så dette heter random search. Da er det litt sånn tilfeldig. Så da sier den at nå er det fasiten, på en måte? Ja, nå er det fasiten. Mm. Og så er det mer avansert enn det, for det handler ikke bare om akkurat når du lager, men liksom hele dagen, men i prinsippet da. Og så er det noen som takte, jo, det fungerer veldig bra, men den måten å jobbe med random search på, den har så mye tilfeldighet i seg. Det kan være, det er nesten som en sånn, som ikke klarer å holde konsentrasjonen opp. Ikke sant? Du ser på den ene, ser på neste, ser på neste, og så blir det veldig, veldig kaotisk, og egentlig ganske dårlig, for den, med en gang det kommer noe bittelitt bedre på en annen side, så hopper den dit, og så er det ikke sikkert at det er der du egentlig burde være. Ikke sant? For det, akkurat da, så var det noen som ikke dusja på morgenen klokka syv, ikke sant? Eller man satt ikke på ovnen klokka fire, noe sånt. Mm. Så det, man har gjort, det noen har gjort med augmented random search, som da brukes mye mer enn energieffektivisering, men andre her, det at man normaliserer rommet. Det betyr egentlig at man tar alle disse store utfallene, så sier at nå skal vi bare ha det mellom 0 og 1, det skal vi jobbe med. Og så oppdaterer man ikke bare basert på alle parametrene, men man oppdaterer bare basert på den aller beste. Så hvis det viser seg at kvart over syv var bra, men for tre kjøringer skil, så var det kvart på seks, så var det beste. Så oppdaterer man basert på det. Man kommer til det. Så det er liksom den augmented biten. Og det som vi, eller Sven og vi har gjort her i denne artikkelen her, det er at vi, i stedet for å bare jobbe med sånn tanke, så har vi en stor kunstig intelligens som lærer seg alle disse handlingene. Man søker i verden, og så har man en kunstig intelligens i seg selv som finner ut, jo, er det lurt å ha det der, eller er det lurt å lagre klokka syv, klokka åtte, klokka ni, og så videre. Og det er liksom den biten, for da har vi liksom koblet denne random search-metoden med en kunstig intelligens-metode, og så viser det, jo, det fungerer helt strålende for energieffektivisering i disse store, komplekse varehusene, som egentlig er enormt komplekse, men som har likevel en, i hvert fall for en teknolog, forståelig algoritme, klarer å optimalisere og spille et spill med seg selv og lære. Og da, det høres ganske avansert ut, men har de liksom de samme, så endres ikke dette hele tiden? Hvordan kan den bli bedre utifra en fasit som hele tiden endrer seg? Jo, og det kjempegodt spørsmål, og det handler jo om akkurat dette spillet, for det når den klarer å spille med seg selv, så blir miljøet hele tiden forskjellig, jo, og så klarer den å skjønne litt at det er liksom en dynamisk verden. Og det er litt som sjakkspilling, ikke sant? Jo, hvert eneste spill er litt annerledes enn det forrige. Og så når jeg har flyttet av bonden dit, så er det litt annerledes enn det forrige. Og det er derfor den kunstigheten gjør det så god, for den kjenner jo som dette er et mønster. Nå ser varus akkurat sånn ut. Nå er det mye sol ute, og nå, men likevel da, det er sent på høsten, og nå kommer frosten snart, eller noe sånt, og det er lurt å lagre. Så det er den type forståelsen har da. Og vi ser jo da at vi, mens i denne nevrale nette måten, når den optimale, perfekte algoritmen, som vi vet den er perfekte, har en lagringsmulighet på, det klarer å redusere forbruket med 37.336 kroner, i et eksempel, så klarer vi å redusere det med 37.005 kroner. Altså ikke perfekt. Det er jo veldig, veldig bra. Ja. Mens de andre teknikkene ligger ikke så langt unna, men litt grann unna 3.600 og noe kroner. Ja, så det er nært det også, men ja, ikke like nærme. Det er helt riktig, det er nært det også, men ikke like nærme. Og hvis du da ganger det opp, ikke med så mange kroner, men med mange varus, mange timer, og så videre. Og mens i løpet av disse små timene her er noen kroner, så blir det fort mange penger i Reitan-gruppens varus. Absolutt. Og bedre strøm og billigere strøm for oss andre. Så da har vi altså en måte å lage mer strømeffektiv verden på, som kanskje da kan bety litt for prisene på julebaksten, eller ribba, eller kalkunen som settes inn. Ja, vi får håpe at dette kommer liksom inn i
i hjemmen også etter hvert. Kanskje ikke. Det er jo vanskelig akkurat den der lagringen og solceller. Og det er ikke så mange som har det, men kanskje det kan brukes på andre områder også. Ja, men det er også sånn at selv om det ikke direkte påvirker hver eneste innbygger, så er det jo når du bruker litt mindre strøm et sted, så er det jo mer strøm til de andre, og da blir det billigere. Det er sant. Så det har jo ikke voldsomt, men i hvert fall hjulpet litt. Ja. Ja. Det er bra. Så det får vi håpe. Så neste, jeg synes jeg hører Lykke 22 bråker noe voldsomt, for det er, jeg mener, synes ikke, hører ikke du poengsmotor på Lykke 22? Veldig mye bråk. Ja, det var litt sånn, for litt sånn sommerfølelse egentlig. Og så rett før jul. Ja, det, var, ja, det blir spennende å se hva Lykke 22 byr på. Det passer ikke så bra, men ok, vi får se om det er noe, vi får is og sommer og poengsmotor på 22. Universitetet i Agder.